Må ikke filme hemmelighetene her. De hemmelige fluene. Gode gamle sølvkroken Lillehauren. Du har sportsfiskere, og så har du de her råfiskere. Vakkert. Var det din første i aften? Andre. Andre, ja. Velkommen til paradis! Oi! Den er så god margin at... Ja. Se på den! Se på den! Se her! Å, fy faen! Se på den! Se på den! 3,6, ja. Det er bare den jeg hadde. 3,6! Det var den største jeg hadde hatt i dag. Grønland rules. Fy faen. Ja, hvis dere ikke gidder å komme hit og fiske, da skjønner ikke jeg. Hva for noe, Ben? Og så klippe filmen, det er helt unødvendig. Ja. Du kan bare stå på samme plassen, du kan ta... Se på den! Den! Den er enda penere enn den jeg hadde i sted. Den var pen. Ja, for fint skal det bli. Jeg hopper i land. Se den vakre fisken. Se på den. Ja, den er større. Den er større. Den veger faen i meg. Hvor mye veier den? 1,5, 2... Jeg har vekt i... Har du det? Ja. Og den begynner på 3 kilo? Den viser bare hver 50 kilo. Det er sånn Finnmarksvekt. Ja. Ikke skader noe. Har du sett? Det finnes ikke vakrere fisk, altså. Og sånn som han går. Mindre enn den jeg tok der borte. Ja, ja. Mindre enn min nå, det må jeg jo si, men... Jeg synes ikke han var sånn veldig stor, jeg. Du skal jo være fornøyd. Jeg er fornøyd. Ja. Jeg ser så mye fisk her. Det blinker hele... Den flua er gjennomgått lite godt. Jeg vet ikke om du så de her bølgene som gikk på andre siden av den steinen der borte. Ja. Fy faen. Ja, sånn vi kan gi på grill. Snacks. Ja, det er sånn knes. Det er sånn grills. Ja. Det der er sånn at noen som toucher den, er den død. Den skal stoppes ut og henges på veggen. Ja. Jeg hadde sånn lite... Slåss om å ta den. Jeg hadde sånn lite arena som gikk rett foran. Så et tre sånn som stod. Bare tok jeg vippet flua over, og så gikk den over.
plutselig så var det 10 røyer ut fra det hullet. Men ikke så. Men nå er det så mye, det her er så mye fisk. Du behøver ikke å jugge. Du kan trekke ut det. Du må liksom, eller moderere. Du har begynt, du løg litt i begynnelsen før du ble vant til det. Når var det? Det er fisken på 3,6. Den som ingen har sett, ja. Den som jeg, du og jeg delte på. Ja, det, du, den, vekt, jeg så den vekta stod på pund. Skal du ha litt krull her? Nei, takk. Ja, vær god. Takk, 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 takk. Takk, sa jeg. Ja, vær så god. Det blir ikke noe mørkere enn dette, vei? Nei, det blir jo. Du kan jo ha litt. Ja, det blir ikke mørkere enn det. Da sier jeg å gå og legge meg. Mens den er mørkt. Ja, men den der mørkt. Det er bra, det er bra, bra fisk akkurat når det er lyst. Ja, det er. Ha min tid. Ha min tid, ja, står han der. Jeg kan vekke deg. Jo, ja, den gidder du. Du for det er ikke mygg. Nei, det er jo ikke noe mye sånn mygg. Det er fluene, det var jævlig plagsomme. Jeg ble irritert på de små fluene. Ja, men, bygget er ikke blitt av mygg. Du går med den svære nordlandskjeften oppe. Og det flyr inn. Vi har ikke noe om de myggene. Nei, myggen er ikke blitt med dritt. Jeg er ikke nordlending, jeg er finmarsking. Ja, det spiller ingen rolle. Gærne er det alle sammen. Thank you.